Der gikk da starten i klasse 17 til 21 år. Vi har da 27 lag på vei ut stadion her, og det er nummer 66 da, som tok starten med teten i den tomre klisten. Kom igjen, kom igjen! Legger ut på sin første 2,5 kilometer før de kommer til